Hallo YouTube, mitt navn er Barfar, og velkommen tilbake til vlog-clash-ish-ting. Si hei, ja. Hei, folke! Hei, neddrømme her! Rett og slett, som dere kanskje skjønner der, så skal vi ha en stream på www.twitch.tv/barfar98. Den starter klokka 6.00, nei, kødda, 18.00, nå i kveld. Det er ikke så lenge etter den videoen kommer ut, så dere må komme og se på den. 18.00 den 15. juli, så hvis du ser den videoen her i forveien, så har vi hatt allerede. Ja. Så sånn var den saken. Så ja, det er da på twitch.tv/barfar98, og nei, jeg er ikke skalla, jeg var på caps. Han som var her. Ikke mobb meg med caps, jeg vet jeg ser helt jævlig, men jeg orker ikke det. Nei, jeg orker ikke. Swag. Nei. Såpass. Vil du drømme? Jeg skal bare ta på meg caps. Jeg viser meg om capsene dine, jeg skal skru ut den da. Ja, så ja, dere må komme og sjekke ut den streamen. Nå blir jeg jo han som spiller kanskje litt Adventure Maps. Fordi nå har han endelig fått en Minecraft igjen. Minecraften min har vært borte en periode, så... Men nå er han... Sponsor! Neida. Cola sponsor, så... Nei, men kom og sjekke ut den streamen. Adventure Maps, Survival Games, hvis det ikke legger for mye. For de har jo blitt å legge, jeg begynner å bli småleire. Men dette ordet jeg kommer fra, folkens. Nei, deg. Særs på den låten. Så ja, Adventure Maps, Survival Games, Minigames. Kanskje vi spiller noe vanlig survival eller et eller annet. Det vet jeg ikke, men det blir først og fremst Adventure Maps og Minigames. Så ja. Takk for at dere så på. Legg en like, kommenter, og nei, jeg tror det blir der. Kommenter, legg en like, kommenter, og abonner der. Eller så blir det her, der. Jeg tror det er der nede. Jeg er ganske sikker. Jeg er 80% sikker. Så ja, legg en like, kommenter, og abonner, så ses vi snart i en ny video. Ses da. Ha det. Peace out.